Sitter akkurat nå på en bra restaurant her i Sandnes og nyter en dobbel espresso. Living the dream, det er fantastisk. Men rundt meg så ser jeg faktisk at julefargen kommer, rødfargen, julestjerner, det kommer mandarin og gløgg, og hjemme hos oss så har vi faktisk kokt den første gløggen, og det smakte annerledes. Jeg tror jeg kjøper tomtegløgg heller. Men du har en ting. Fra 29. november og frem den 6., 13. og 20. Da skal vi farge julen rød. Og jeg har lyst til å invitere deg med til å gjøre denne julen til en spesiell jul. Kanskje den best besøkte julen noensinne. Jul og kirke, det hører liksom sammen. Og vi har lyst til å utnytte dette her. Og vi har lyst til å by på det beste vi har til vennene dine, kollegaer, alle svigermødrene dine, og bli med og feire jul i intro. La denne julen her bli en sånn bare all time high i det vi holder på med. Bra. En annen ting som jeg har lyst til å bare nevne til deg som har vært med gitt til DVD-prosjektet som vi samlet inn for 1 år siden. I forhold til mitt tempo så synes jeg det har gått litt sent da, men nå er vi i gang. Og de er i gang å produsere og filme. Og vi har lyst til å gjøre en greie ut av dette. DVD-en skal gis gratis til hundrevis av hjem, og vi tar bydel for bydel. Og nå til påske så har vi lyst til å satse på en bydel, og den skal gis, og vi skal også sammen, vi skal gjøre noen ting ut av påsken som vi aldri har gjort før. Vi skal tenke annerledes om påsken. Vi skal bruke appelsiner da, ikke mandarin, men appelsiner, og vi skal bruke den gule fargen og den gule marsipanen da, for nemlig å skape en sånn welcome home for folket som bor i dette området. Vi tror at kirke er den beste plassen å tilbringe livet sitt. Vi har lyst til å by på det, vi har lyst til å bygge broer til det, vi har lyst til å gjøre at folk catcher det og ser hva vi egentlig er. For alt dreier seg om å bringe Jesus til neste generasjon og til mennesker som har lyst på å finne ut av de store åndelige spørsmålene i sitt liv. Så jeg har lyst til å invitere deg med til jul. Og jeg har lyst til å bare informere deg om at DVD-prosjektet er rett rundt hjørnet, og vi holder på å jobbe med det, og dette går veien, og til påske kommer vi til å lansere det første gangen som vi gjør noen ting. Bare sånn at du vet at det skjer noen ting. Men i dag, ha en fantastisk søndag. Jeg er dessverre ikke her denne søndagen, men jeg er der, men ikke med kroppen, ikke med sjelen, men jeg bare digger intro. Det er fantastisk bra å si at du sitter her i dag. Takk skal du ha for oppmerksomheten.